økonomien er jo lagsbasert her, så da er det jo egenbetaling hvis vi ikke har noen dugnader eller noe sånt. Så det å vinne en så stor sum, det virkelig betyr mye. Vi skal prøve å kvalifisere oss til Norge-serien nå i år. Og det koster en, ja, kanskje vi må trenge en 150 000 cirka på en sesong. Og da når vi får over en tredjedel fra det her, så det, betyr det veldig mye. Vi startet med å gå rundt om dør til dør og si at de skulle stemme på oss da. Og så har vi stått på sånn stand og delt ut sveler til dem som har stemt på oss. Det var mest mødre da. Vi måtte bruke Facebook, vi måtte bruke en del sosiale medier. Det var mye å gjøre. Laget er en gjeng med kjempefine 15-16-åringer. Som har vært sammen i, ja, flestene har vært der helt fra starten. De tar vare på hverandre. Samtidig som de er litt fiender ute på parketten, så er de også snille med hverandre. Men vi jobber litt med det å ikke være for snill på trening. Men at de kan være litt slem med hverandre der. Men en veldig fin gjeng. Og en kjempefin foreldregruppe som backer opp både oss som trenere og dem som gutter. Vi er en god gjeng.